Naturens eget sunne godteri. Ikke bare er jordbær noe av det beste som finnes, de er også proppfulle av vitamin C og fiber og gir lite kalorier. Vitamin C er viktig for et normalt immunforsvar, og fiber gjør godt for fordøyelsen. Jordbær er den perfekte sommersnacks, og er i tillegg kjempegodt i matlagning. Nyt sesongen!